Takk, president. Jeg ønsker å takke alle som har deltatt i debatten her for en veldig god debatt rundt et viktig tema. Det har også kommet mange gode innspill i debatten som jeg er sikker på at statsråden tar med seg i sitt videre arbeid. Og jeg tror også det er viktig at Stortinget debatterer denne saken, og det er viktig at vi som politikere setter denne saken på dagsordenen, ikke minst for de barna det her gjelder. Jeg er veldig glad for den undersøkelsen som er foretatt blant barnevernsbarna, for det er nettopp det som gir oss en mulighet til å se hvordan det ligger an. Samtidig er det viktig også det arbeidet som fylkesmennene nå skal gjøre i de ulike delene av landet, sånn at vi får en oversikt over hvordan det ligger an. Dette er jo som sagt den første undersøkelsen som er gjort, og jeg tror også det er videre viktig å følge opp for å se om det vil skje en endring, om de tiltakene som settes inn vil ha noen virkning for de barna her. Til representanten Hagen, som sier at det skurrer litt for han når han hører om at Høyre i vårt alternative statsbudsjett legger opp til 30 millioner til tiltak for de ungene her, så vil jeg berolige representanten med at de midlene her, det skal gå til de barna som har prøvd alt, der systemet har prøvd alt, og der ungene selv har prøvd alt for å passe inn i fellesskolen, men hvor kanskje barnet er så traumatisert at det klarer ikke å forholde seg til en skolehverdag som alle de andre barna gjør. Da må også de ungene få en sjanse. Til tross for det skaden som foreldrene og omgivelsene har påført dem, så må vi gi de ungene også en sjanse. Og det er kanskje nettopp med snekkerarbeid eller ut i verkstedet at de ungene her har muligheten i en periode til å tilegne seg noe av den kunnskapen som de ikke får gjennom den vanlige fellesskolen som de andre ungene får. Sånn at de her midlene, det er ment å brukes på de ungene som er i en så vanskelig situasjon, og der man har prøvd alt for at de skal kunne håndtere en vanlig skolehverdag. Og så, president, tror jeg det er viktig også helt til slutt å nevne også for statsråden at Høyre håper her at det skjer et veldig nært og godt samarbeid mellom de to departementene som det her berører, nemlig departementet med ansvar for skole og barnevern, sånn at det her blir et tett og godt samarbeid i tiden fremover.